I nord husker man de gode somrene. De omtales gjerne som sommeren i 1937, eller sommeren i 1953, eller sommeren i 1972. Det som er felles er at det er langt mellom dem. For som oftest så er været som passer. Det er derfor både landet, folkene og sikkert fisken er sånn som den er. Skal du treffe, så må du derfor ha nok tid, eller flaks. I år traff jeg. Før vi fortsetter, så tell at man spoler tilbake 8 måneder. Aril er 60. Vi er 3. Det er oktober, og vi er på Island. Vi skulle egentlig ha vært der i mai, men han covid heiste flagget nok en gang. Hallo? Du, jeg har en sekke på 4 kilo her. Som står på stangen din nå? Ja, hvor skal du komme ned? Ja, vi må det. Jeg mistet den også, ikke den største fisken i Norge, men jeg kommer ned igjen nå. Ja, hei. Jeg vet ikke om Geir liker at jeg ringer han. Han fisker jo tross alt han også. Men jeg ringer han nå når det høver. Så da venter vi på han igjen, fisken og jeg. Det skulle ha vært 8 fiskere på strekket. En høststorm, den verste på mange år, gjorde at de 5 andre ikke kom. De er ikke med oss, så det er sånn sett ikke så farlig. Så da har vi plutselig 20 kilometer med elv, helt for oss selv. For en ekstrovert så kan det oppleves skummelt, men vi er jo ikke ekstrovert. Ørreten er 24. Hoven viser 3,9. Og skuldrene senker seg et par ledd. Den største jeg har fått noen gang. Og K-faktor som man kan drømme om. Det var noe steikfisk. Søringer høres ikke kredibel ut når de skal parodiere oss som er nordfra. Det blir liksom ikke helt samme svung over det. Men han er selvsagt opphisset, Aril. For fisken er stor. Og han har drømt om lyden av perfeksjon helt siden vi bestilte turen. Og med solgløttet kommer insektene. Det er ikke alle som står de av like godt, men det hisser ikke meg noe særlig. Men det er klart at med 8 fiskere på hele elva og release, så blir fisken stor. Det kan vi like. Det kan man like, eller ikke like. Uansett godt. Som man sår, så høster man. Jeg tar den for deg. Der. All right. Da skal vi se. Ja. All right. Yes! Og mens primalskriket ljomer over vulkanlandskapet, så senker skuldrene seg hos han også.
60-årsgaven er i boks. Det er ikke sånn at det bare var å øse opp storørreten. Jeg var heldig. Jeg hadde 4 over 3 kilo før jeg for hjem. Det er jo stort. Da vinteren endelig la seg, så kunne jeg senke skuldrene tilsvarende. Fra Island til Norge. Det er 2 forskjellige verdener når det kommer til fiske. Og det er 2 forskjellige måter å tilnærme seg en drøm på. Jeg kjenner elva som passer etter turen i fjor. Her er parti med uendelige sandstrekk, der det er langt mellom fisken. Andre parti er mer produktiv, og både lettere og mer intuitiv å fiske. Vi har akkurat startet på turen, og vi ligger i hvert vårt telt. Da er det jo en fordel at det er lette telt, og at det har myggnetting. Vi ligger i skogen et stykke fra bredden. Det er vindstille, og det vet mygga. Vi er jo som 2 blodbanker som går hvileløst rundt. Det må jo være julekveld for mygga, skulle jeg tro. 3,5. Ja, det får jeg holde. Faen. Skal du bare feske? Odd var en kokk, og nå lager han frokost selv om det er kvelds. Jeg er ikke spesielt glad i havregryn, men noe skal man jo ete. Jeg begynner heller å gjøre klar. Det er klasse 4, passer mjuk stang. Det blir ikke så lange kast nedover elva. Vi har snakket om dette øyeblikket en hel vinter, og det er snart midnatt. Det har vært en lang dag, men vi gjør oss likevel klar. Og på elvekanten ser vi forsiktige vak, og vi fordeler området. Det er ikke sånn at det er mye å se, så derfor sprer vi oss. Oddvar lurer etter hvert en på halvannen. Han er flink til å finne fisk mellom steinene. Jeg mister etter hvert min første. Vi har hatt kontakt. Nei! Fuck! Vi forhaler dagen derpå. Det er ikke bare godvær de her første dagene, og draget ligger på nord, mens vi sakte slipper oss nedover. Når vinden roer seg et øyeblikk, så ser vi plutselig stedig vaken. Skal vi skåle i dag? Hvorfor gjør vi det? Ja, i dag må vi skåle, hæ? Med the fat trout. Han var egentlig ganske feit også. Han var veldig feit. Nei. Hva du har å skåle for? 2,7 kilo. Rett over på andre siden der. Rett ned strømbrekket. Og en liten CDC, størrelse 14. Fin fight, og en nydelig sjartert ørret. Det var litt av en opplevelse. Hvis det er litt sånn shaky kamera her, så er det rett og slett det så satans med meg. Ja, det var det. Nå må vi. Skål, skål. For fluer kanskje betyr mye mindre enn folk får, altså hvis du får, det meste han spiser er en brun liten sak, brun svart liten sak. Hvis du bare treffer litt på, hvis du
størrelsen, så mange som har alt for lite fokus, tror jeg, på fortom og tykkelse, og ikke minst lengde. Så mange, hvis jeg snakker med folk og de sier at de har treg fluer, så spør jeg som oftest hvor lang fortom hadde du. Spesielt hvis du har en glattstrøm, sånn som man har, som man fisket på her i dag, eller i går, rettere sagt, så det er utrolig viktig å ha lang fortom. Jeg pleier å bruke 18-20 fot her, og når du fisker oppstrøm, så setter du fisker nedenfra og opp, altså, sånn at du, han ikke ser deg, og at du får ikke for mye drag, altså. Jeg hadde jo på, jeg satte på en 12 fot i går, og jeg møste jo en fin lengre opp, men den sto, det var en patrullerende fisk. Det var ikke en som sto i ro. Og når jeg begynte å kaste her, så hadde jeg sikkert kommet ned til 10 fot. Ja. Og med en gang flua landet, og det var ikke et dårlig kast. Nei, det så jeg. Men snøret lå for nær. Ja. Problemet er at han ser lina, altså. Det var kaffe. Ja. Traktekaffe. På tur er jeg ikke så vant med det. Vanligvis kokekaffe. Nei. Etter en lang dag så er det godt å sovne til lyden av regn på ytterduken, og samtidig ser mygga stange mot på andre siden. Da er vi straks klar. En del stopparbeid. Vi har hatt landligge i et døgn. Det er ikke på grunn av vær vi ikke kan jobbe i, men det er jo vær vi ikke orsker å fiske i. Skikkelig sur og mye nordavær på regn. Men nå ser det jo... Båten slapp land, og vi drifter over kulpen som ga uttelling i går. Nå er det ikke mye liv her. Nordavind legger en effektiv demper på vakaktiviteten. Det trenger ikke være dårlig ørretfiske, men å fiske blindt på sandflaten her oppe er ikke spesielt spennende. Vi forhaler derfor lengre ned, hvor vi håper det er tettere med ørret. Elva er bedagelig, og vi har god tid. Det er lett å være på tur i dag. Det er greit å få det opp med en gang. Kan vi gå i? Overnatting. Tre overnattingen dette her. Da er det fire, er det ikke? Ja, mye nordavær. Men nå skal det vel bli bedre der fremover. Så da, og vi er jo på vei nedover Vassdraget. Så da blir det noe annet enn gjeddekaken dine. Ja, det ble ikke gjeddekake. Men jeg slapp ikke ut denne gangen. Det er sannelig godt, og jeg har bare lært det. Men ellers hadde vi jo en fantastisk sushi-middag med ørreten din. Ja. Tidligere i dag. Sashimi. Så har vi jo alle ingrediensene også. Sylteingefær, wasabi, paste, soya. Det er ikke noe dritt når vi er på... Skikkelig tur. Da er vi tilbake. Karl-Erik. Her er det der. Dere hadde sushi på forrige tur også. Det ble det. Det var litt himmelsk, var det ikke det? Det var sykt. Ikke noe real turmat. Det er greit med flys og terra. Men... Thank you.
Iskald. Det er greit lyset ikke har gått. Null mygg. Ja, det er faen. Jeg tror ikke det er mye over 5 grader her nede. Packraften er et effektivt transportmiddel. Mer effektivt enn den gamle kanoen. Å skulle gå langs elva ville vært en helt annen opplevelse. Nesten umulig. Den har god fart, god lasteevne. Den er så holdbar at den er brukt som flåte mellom råken på Nordpolen. Men packraften har også endret måten elva blir brukt. Det er mye mer folk nå, og det betyr mer press på fisken. Her er ingen begrensning i Norge, annet enn skamma du måtte møte i sosiale medier om du slipper ut fisk eller du ikke slipper den ut. Men jeg kan ikke klage. Jeg er en del av det. Løsningen får heller være at vi lærer å bruke sårbar natur. Da bør det være plass til de som vil. Alternativet er at vi bruker opp naturen. Jeg er glad for allemannsretten. Andre plasser betaler du dyrt for den. Elva er tilgjengelig. Hele Finnmark er tilgjengelig. Hele Norge er tilgjengelig. Det som har fungert best i de elvene vi har fisket i hovedsak, har vært små CDC brune døgnfluer, størrelse 16 og 14. Denne tok en noe større enn 12-er. Rett og slett fordi at jeg så noen få døgnfluer i den størrelsen her. Mørkt brune. Ellers er det veldig lite klekking, men... Da nevner jeg klinkkammeren min, da. Og så har vi jo klinkkammerspesialisten også, Tom, som da fikk seg en veldig flotte fisk, pluss muste en... Vel, den største vi har hatt på her i alle fall. Halvannen kilo oppover vann. Og den andre din, den var jo... 1-1, 1-2. Ja, var nede for 1-2. Veldig flott. Veldig runde og fine. Ja, nei, det har ikke vært mye klekking, men klarer nå å få de opp til å ta. Spesielt på disse brekkene. Oddvar er reist. Jeg er på vei til et røyevatten. Det er langt å gå, men jeg har tid. Det er mer spørsmål om vær. Yr har lovet noe som kan ligne på røyevær, men det ligger torden imellom. Tyvioen ønsker meg lykke til, eller han vil ha meg vekk.
Det er ikke så lett å lese signalene for en som ikke kan de. Kanskje den prøver å advare meg mot været som er på vei. Jeg vet det kommer til å bli vått. Spørsmålet er hvor langt jeg kommer før det braker løs. Litt bedre enn torden og drit i går. Men det er klart, mygga er tykje besett nå. Men det er greit. Passer dårlig natt. Litt kaffe nå. Blir knall. Tannbørsten ligger hjemme. Det går heldigvis fort, og det var ikke lenge før Grandisen svermer. Bryganea grandis, den største vårflua. Det står at man må undersøke genitalia for å skille den fra Bryganea bipunctata. Det blir for spesielt interesserte. Jeg legger merke til den spennende fargen på noe som henger under insektet. Ute på vannet så eksploderer det. Storøya er på jakt. Jeg prøver tørt, men det går ikke. Så jeg går djupere. En BLR er på en. Plutselig høgde. Det river i stangringen. Å fy faen! 3,2. Jeg sier ikke mer. Det var verdt å gå. Her velger jeg å avslutte. Under midnattssola. Jeg håper det ikke er lenge til neste gang. Jeg er ikke ferdig med det.